Madrox! Ekstremfeministen Olga Gjøvelsson har startet gruppen Menn er svin. Gruppen har foreløpig bare ett medlem, men Olga håper at gruppen vil vokse. Hva var det som inspirerte deg til å starte denne gruppen? Menn! Hva er det de har gjort? Vel... De er svin! Hvorfor er alle menn svin? Fordi... De tenker bare på sex og på kvinnekropper. Men hva med de som er homofile, da? De er fortsatt svin. Ok, men hva med menn som Albert Einstein, Gandhi, Martin Luther King? Er de også svin? Ja. Ok. Har du noen form for bevis som kan støtte det du sier? Ja, det har jeg. Her ser du helt klart at Albert Schweinstein er et svin. Grynti er nesten verste. Og så har du Martin Luther Pig. Gruppen til Olga har støtt mange menn over hele verden, men Olga nekter å stoppe sin bevegelse. Hun sier, når menn slutter å være svin, slutter jeg. Men når menn slutter å være svin, kan griser fly. Hvorfor har du et slikt hat mot menn? De er svin! Startet hatet ditt mot menn da eksmannen din var utro med deg? Nei. De har alltid visst at menn var svin. Men hvis du alltid har visst det, hvorfor ble du sammen med en mann, eller i ditt syn, et svin? Hold kjeft! Ditt jævla svin!